I dag skal vi snakke med Cecilie om registrering ved positiv hjemmetest. Vær så god, Cecilie. Hei! Hvis du trenger en positiv selvtest, så er det veldig fint om du går inn på kommunens nettsider for å registrere den der. Det er tidsbesparende for deg som trenger en positiv selvtest, som da kan registrere det der på kveld. Og det er tidsbesparende for oss, som dere kan legge inn en testtime for det på legekontoret på påfølgende dag.